Arin är för att börja att tala så det lycka lyssna en liten bok som ligger ut här och snacka om identitet att känna att vara dömd efter fasaderna. En liten juggengång av Rombrand. Det är så vi juggengång här på inte. Så hon ligger ut här vi har att te ha så eintök som till det bruk för det. Hon kostar på 3 kronor. Hon är värd att köpa, jag menar inte. Inte dömarna av permene, alla mannen som skriver den. Ver rattor, heter hon. Noah, sonen Jokon, han spurte med korsjane. Onkel 2004 med 8000 engst. Han spurte, Babba, who am I? Han har alla grund att spyrja det. Erföringer, konar kommer halva föringer och halva amerikaner. Men och folks Filippinen. Noah är född i England. Och vi bygger i Italien. Babba, who am I? What am I? Am I Faroese? Filipino? American? What am I? Vi drar in i så dianer som vi till skärman är svära som spårningen. Hver är jag verkliga? Ikke så negv som vi så i draman. Hvordan så ikke hinner med? Og hva røyner jeg være? Men hver er jeg verkliga? Hvordan så ikke ut og gjør noen brillene til gode? Vi tar som gjørskolde om Kann Gud dáma meg? Og rundt og svære til spørningen. Svære var ja. Detaljerna kunde få in i hemmasynjan Nebo till som inte var här på inte. Vi rundt og svære spørningen. Kann Gud dáma meg? Hvor dømer han meg? Og hvordan ser Gud med om vi ikke er tryggvande? Kapitel 1-3. I kveld for det ta som Kann Gud dáma meg? Og i morgen ettermiddag for det ta som Kann Gud brøyda meg? Ikke til å komme i morgen. Det var mer interaktivt, mer laid back, mindre formelt. Og i andre kveld for det rønne svære spørsmål, Kann Gud bruka meg? Og i kveld spyrir vi spørsmålet, Kann Gud dáma meg? Hva tykker ni vi parola? Nøkker. Kunne du kjøre så, wii, eller hva det? Ja. Applaus alla kåka. Så det var. Det är en italienska till Lars i parola. Gelato. Ice cream. Till parola i fjör var det anker som bär med färgjøkken rombra. Och jag akti öla väl. Sälja konna kommer. Att parola i år så var det anker som bär med parola Nigeria rombrave herpoint. Okej, och som vi säger just ska det vi sitter här och troblaga vi tog i så kunde snacka det först ni kan göra någon annan efter. Det som vi röna finner det av och jag kan rombrave det är att vita kvörje vid verklig är. Och just vill det så vid att vi har en troblaga. Troblagen är att ha god hicker efter okkon om vi inte är tryggvande att det som Bullion säger om vi inte är i Kristus rättförstört, födda nödjon och så vidare, så är vi under vreie Guds. Och det är akkurat trobladj. Och vi får i gjørskvaldet in i en myrskan tunnel. Och vi är etterlätikon i tunneln. Fyra att vi i kvöld kunne kanskje virusmeda och verliga takk for det. Dyrska til som vi nu kunne bliva. Om vi godtager til at er rettvist er en syndare. At er rettvist er under domegods. Ok? Og i kveld brøyde søvan fullkomlige. Og vi får sutt at vi kunne
få en ny identitet. Vi kunne få et nytt idé. Ok? Og vi får svære spørninger om, men hvordan det gjørligt at jeg kan få en ny identitet? Og hvordan kan jeg mottake den nye identiteten? Og hva merker det? Det første som vi sier i kapittel 3, hese versene, at vi kunne få en ny identitet, og vi sier hvordan han vunnet. Ok? Og nå brøytes søvann fullkomlig. Minnes det jar i kapittel 1, vers 18, «Tog vreie Guds vil åpenbære av himmelen, over alt godløse. Hatt okkara identiteter, hatt okkara støva, og vi ikke tryggvand. Men så nå kommer et utroligt år, eller 2 utrolige år, i kapittel 3, vers 21, og søvann brøytes fullkomlig. Og han sier, men nu, tid öll syndare, tid öll under vreie Guds, så er det født. Men nu, utan lov, rattvise Guds, åpenbæra hon, og vittna om av loven og profeten. Men nu, røyner Gud av visaken at han kan give oss en nødjan identitet. En nødjan støve som vi kunne njóta. Om vi godtaka og innrømma at ja, troblæs vi verende rundt om ikke her ute, hun her. Jeg syndare. Men hvordan vil han vunnen? Vi sørger da, og i hesson versen her, 3:21-31. Jeg skal bare ta 2 ting på seg som øyelig viktige for å skilje hvordan Gud kunne vinne okkon en nødjan identitet. Det første sørger vi i vers 24. Hvordan? Og de vil rettvisgjørt for det ordentlige. Av nei hans er vi endeløsningene som i Kristus Jesus. Og fire ordentlige, hva skal det omsett italiensk? Gratuitamente. Gratuitamente. Hva skal gratuitamente betyder? Hæ? Gratis. Kjenner du ordet gratis? Vi elsker ordet gratis. Alt som gratis. Wow. Ikke bare utsalg, men det gratis. Men så spørs jeg sånn, hvordan kan jeg få til gratis? Det at jeg kan få en nødvendig identitet fra Gud, at jeg kan være rettvis kjørter til uttrykk som man bruker. Hvordan kan det være gratis? Tid. Det er gratis for meg. Men det var ikke gratis for Gud. Gud måtte gjøre alt. Gud gav til at vækraste og dyra bæreste som han åtte. Og det var sin egne soner. Og han sendte han. Han lät han løya. Han lät han dødja. Så at jeg gratuitamente kan få en nødjan identitet. Og det neste vi sutja at maten i måte på trygg. Vers 28. Tui halda vi nu at menneska vil rettvisgjørst, eller vi kunne køre det i akkurat kontekst, tui halda vi nu at menneska kan få en nødjan identitet av trygg utan versk. Det er bare av trygg. Det er alt for nevnt. Jeg fikk en land hver folk ikke vil trygg for at det sitter for nevnt. Fortell meg hva det skal gjøre, og så skal det gjøre det. Vi sier, nei, det skal ikke gjøre noe. Det er av trygg. Det sitter for nevnt. Jeg vet at nekva at jeg kunne ha seg søvende, men jeg har ikke bedre døme, og gamle søver har tatt det 4 måneder at det kunne være fortalt om en affær. Fransker løgnedansere som fer til Amerika og vil genga tvers om Niagara Falls fra ena suje iver hinna suje. Løsfarlig, pura svakt.
Han just av fyrr, men hers fyrr skal han gjøre det med en tryllebør. Kjenner du søvna? Ja, nei, fint, super. Fransmøver, det forklarer ganske alt. Fransmøver, wow, Regin, du har vunnet 3000 kroner. Super, takk for det. Takk for det. Genga iver Niagara Falls, Anna Lune. Vi er en tryllebør. Og han fer. Og det genger. Og han klarer det. Og han kommer helt iver hinemene. Og her stender en fjöld og de jubler. Det er fantastisk. Og de, woohoo! Og så spyr han vender seg til fjölden og spyr trygg hva tid at jeg kan gjøre det enn for træta, for jeg vil omhatte ved tryllebørene. Yeah, råpa de. Er du sikker? Yeah! Med pura voice. Yeah! Og så spyr han spurningen som du vidda. Hver av tikkun hever hoa settes ut tryllebørene. Og det er tøgn. Det nevnt å si at jeg tryggve. Ja, jeg trykker Gud til. Jeg trykker Jesus kom og han døg. Men at verilig at seta seg ut, om jeg så kan si at tryllebørene til Gud og si jeg trykker fullkomlig at du kan føre meg i rom fra deg til liv. At du kan frelse meg og gjøre meg en nødvendig identitet. Gratis og avtrykv. Kvært merker heter. Det merker eit at det lyga for ødel, vers 22. Rattvise Guds vid trykv av Jesus Kristus for ødel og iver ødlun som trykva til ønskemåner her. God legger seg under sin kvinna, under sin maver, under sin barn, eller vaksen, under intelligenter, eller mer simpel som eller dors havnamaver, eller klaksinger. Til lika mykje til ønsken måner. Ok, til eit. Og det merker eisene til at hver for ærena til alt er i besteg. Til ikke altså nekker annar. Til god vers 22. Hver så rås okkara. Hvis jeg kan si ut det at jeg tryggvande, jeg badgods, så har vi ikke å råse meg av. Det er alt av honom. Det er alt av honom. Evangeliet, jeg minnes da jeg gikk på bibelskolen, og læreren som vi tatt i hesen evnen, og ble karismatisk, at han kom til akkurat etter her, og han var så løy til sinter, jeg vet godt han ikke skilde før, så han var sinter løyen typa, men da han kom til et her, så hoppet han av paddelen faktisk. Og så sier han alltid, the gospel is about what God has done. Gledebåskaperen om det som Gud har gjort, ikke om det som du kan gjøre, eller det som jeg kan gjøre. Gud har gjort det, og han får få ærena for det. Nødje identiteten vil vunnen. Og så sier vi at nødje identiteten vil given. Så sier ok, nå han klar å mottake. Gud har gjort alt. Men hvordan kan jeg få han? Hvordan kan du få en nødjan identitet? Og være drien fra undan reie Guds, og så inn og i nøye Guds. Hvordan det gjørst? Vi kommer inn i kapittel 4, og det er det som kapittel 4 handler om. Ok? Les et vers. Døme som man teker Abraham. Ok? Abraham en gammal maver, andre bøtt. God sier, hikk støttene, så støttene det, og som sjåar santen, så for til avkomma være. Abraham kunne sagt, men jeg er gammal nu, og jeg har ikke gått ett bøtt. Og kona min, som er gammel, kunne ikke ha bøtt. Men nei. Abraham sier, hvis du sier det er god, så trykker vi til. Ok, at det trygg, at det tryllebøre trygg. Hvis du sier det,
så først å gjøre det. Og hva er avleggen? Kapittel 4, vers 3. Til hva sier skriften? Abraham troe gode, og det var råkna honom til rattvise. Abraham troe gode, og tog fikk han en nødjan identitet, kunne vi si. Året for at rattvisen var råkna honom, råkna logget som meg, og det mest simpelthen til at Gud, som man setter forskår, du råknaver, ok? Jeg minns det, i hver bibelskole eisene, så var det en nærmere som bor, men hvis Gud vet alt, hvor skal han råkna? Det er ikke, Gud skal ikke råkna, men han teler akkurat, man sier, ok, hæsen ikke, hæsen ok? Men vi råkna hvis vi trykker mittlen teg som rattvis. Råkna mittlen teg som her vet han ikke passe, eller her vet han ikke identiteten som vi bare kan få og i gode. Ok? Men så kommer spurningen. For Gud hikker etter meg nå, og han råkna med som rattviser. At han råkna med og hikker etter meg, og han ser meg at jeg har nødvendig identitet. Hvordan ser han identiteten ut? Ta Gud nå hikker etter meg, verilig. Hvordan ser han meg nå? Minns du åren? Han var ytler. Gud var i øynene. Og jeg var under vreie hans her. Men nå til jeg funnet nødvendig identitet, hvis jeg har verilig tro, hvordan ser det så ut? Og i brillen nødvendig gode. Hvordan ser Gud med verilige? Det er ungefär en liten tur og vite hva noen vers kunne hjelpe oss å si om det. Isaias sier, «Ød rattvis i okkara, min identiteter, vær som et dolkaplagg». Hva sier han hvis ned? Han sier til, «Min rattvis, det beste som jeg kan gjøre». La meg si, jeg fer til Grønland, eller fer til Afrika, og i 40 år, og jeg arbeider 20 timer om dagen for å hjelpe øre mennesker. Og jeg kom etter, og så kom jeg fram for Gud og sier, hva helst du nå, Gud? Vær så godt det der. 40 år, jeg er så maur nå. Og Gud sier, hva skal jeg fortelle for andre mennesker? For mer, som et dolkaplagg. Tøyn rattvise, og det som togans gjør for mer som et dolkaplagg. Vi er 2 Korint 5. Han som kjente ikke synd, gjør det han til synd for oss. For at vi og i honom skulle være, sørste året etter, rattvise Guds. Hva sier han her? Han sier, Gud teker Jesus, og han gjør han til synd. Jeg som virkelig syndere, han gjør meg til rattvise. Det som Gud gjør her, han gjør en fantastisk ombyting. Han tenker rattvise Jesus er. Jesus var fullkommen. Ikke en ringa tanke i ødelen løyven, men han tenker rattvise hans er, og gjør mer henne, og så tenker han mine synd, mitt skittna plagg, og hongren av Jesus. Sørst og så gjør det, han byter om. Tid så mange som trykker av Jesus har lært det å i Kristus. Det er mest at vi var det ikke mer enn skiteplagg, men god til tidlig til jeg var kun bort vi rettvis i Kristus her. Og nå har han lært dere ui rettvis i Kristus her. Så er det så vekkert det blir. Og her til sørste. Tid er jo deg. Det er livet. Og lovtikkere er fjallt ved Kristus
ui god. Hettar min nødja identiteter, hvis jeg har veldig tro. Hva merker dette? Dette merker at god hikker at her, som vi tro. Da han hikker etter Johan, eller Anne, eller Sanne, eller Lisa, eller Paul, så ser han ikke tikkon. Men han ser tikkon som det ser ut i kjøkkenen rettvis i Kristus. Er det ikke vekkert? Hattar min nødja identiteter. Hvis jeg har gått til det at jeg en syndare. Vi einfaldar trygg, tætje måter det som Gud har gjort for meg. Og heter det som han gjør meg. Vi tar så ofte om at vi har bruk for å være firegiven. Det passar. Vi har bruk for å være frelst. Det passar. Men de årene, de kommer fra, skal vi si, minus til at vi skilter god og sånn, vi synder, vi lengt minus. De årene, de fører oss opp av null. Skjønner du? Alt det som god har mot oss, ja, til utstrykket, vi firegiven. Men så vi kommet på null. At vi rettvisstørter, at det har funnet en nødjan identitet, det tar noen fra null, og så superplus. Det er ikke bare god hikker til å si, ok, nå synes jeg det ikke mer alle syndene som det gjørs. Nei, han er kors til vekk, vi er fire med frelst, men han gjør også et sæd, og gjør også til en nødjan skapning. Tid er en nødjan skapning, sier Paulus. Det gamle er færre, alt er våre nødt. Tid er smøy hansara, skapt i Kristi Jesus til å gjøre gåversk. Vi har funnet en nødjan identitet, og det som god faktisk sier vi oss er super-like. Vi gjør så vidt at god hikker etter oss, så er vi født, er super don't like. Men nu, hvis jeg virkelig har tro, og god hikker etter meg, så som jeg i Kristus, så sier han, wow, hatt og dama meg, og er fullkomne nøkter, vet du, og du erst vekker, du erst vøkker, så som jeg sier til nå, til nødja identitet. Det var en professor av en bibelskola, eller en universitet, teologisk universitet, som spurte nærmere jo seg, hese spurningene. Han spurte først, hvordan rettvisan sutja tid med vera? Rettvisan og gåan. Han spurte, halda tid at er et lykka rettviser som, han sier Bill Graham, som jeg tenker ikke om Bill Graham er. Det er en stor prediker i Amerika. Men alt går hånden opp, alle nærmere går hånden opp. Ja, vi trykker at du er lykka gåer og rettviser som Bill Graham. Så sier han, ok, en annen spørning. Hvordan negv at tykkun halde at er gåer og rettviser fullkommen som Paulus apostel, han som skriver dette brev. Og så skal helten av klassen, hva det hendene, og henne sier, sorry, det vrysla fitter og alt det der, men altså, så går det helt ikke. Så sier han, la meg spørre deg en sørste spørning. Han sier, hvordan jeg at jeg kan halda at jeg er rettviser, går fullkommen som Jesus? Og ønsken går det hånden opp. Og så sier han, og det er trist. Så er du verileik annan. Ta god hikker etter mer og hikker etter ter. Som hever velja tro av Kristus. Så ser han til så som du erst og i honom. Og han ser rettvis i hans herre. Han ser identiteten til Kristus. Og han ser til jøknen han. Og god er fullkomlig nøkter. Og han ser til så rettvisan og så gåan og fullkomnan som Jesus.
hattar elskar vår tid tycker om nødje identiteter. Om det var tro. Hvis det ikke har fengt næka anna og gjør den hesa tiden, så minnes til hattar. At Gud fullkomelig nøkter vi til og vi med. Ikke at det som jeg har gjort, det som vi kan gjøre, nei, at det som han har gjort, og det som Kristus er, og det som han ser og kunne gjøre han. Og han fullkomlig nøkter. Vi kongasiner og kongadøter, og i det, om vi virkelig har tro at evangeliet, at det som Kristus har gjort for oss. Akkurat nødje identiteter vunnen, akkurat nødje identiteter ivet eller i given, da sørste akkurat nødje identiteter være nåten. Ok? Hva merker til for løymøyt? Så ok, hadde det vært deilig. Skal vi ta en ærepause? Så ta kaffe med noe træt? Hva merker til for til og for meg, hvis jeg velger skilje hver i og i god. Hva merker det? Og det er det som kapittel 5 tåser om. Ok? Og vi har ikke tog hit i det kapitlet. Men kan jeg slippe å takke 3 år bortsett ord, så tykker vi hjelp bakom. Det er i kapittel 5, og bare vers 1 og 2. Rattvist gjørt, nu til det punkt av nødjan identitet, rattvist gjørt at trygg, her var vi tog nu eit. Fri vi god, vi har akkurat Jesus Kristus. Vi honom har vi eisne finne adgångt utrunne til det som nøye som vi stand og i. Og vi råser okken av vån om dård Guds. Ok? Vi tar fri vi god. Vi tar adgångt og vi tar vån. Vi var undervreie Guds og vi var fortjender Guds. Og vi kommer til sig. Og kanskje er du enn en fortjende Guds hvis du ikke tidsjer at det tror stige. Jeg lagt liv til i hende Guds. Vi da var fri. Krutje mellom meg og Gud i deg. Jeg kan fullkomlig kvile ut i at Gud ikke reier ved meg langt. Men han elsker meg. Ja, han elsker meg som i men han elsker meg som i og i Kristus. Ok? Det neste adgångt. Det her var fri nok så passivt. Det her som bygd i Santelia. Her fer jeg ofte om en byen. Og så møter jeg kanskje, lad dem kalla han Pasquale, eller Antonio. Anker som møter, en vanlig italiener som møter gøtene. Og jeg og Antonio, vi tar fri. Jeg møter henne og sier buongiorno, og han sier buongiorno. Han kan gå her, jeg kan ikke gå her. Vi tar fri. Her er ikke krutsk, her er ikke konflikt av noe slag. Men jeg har ikke forhold til han. Jeg kjenner han ikke en gang. Vi tar ikke bare fri ved god, men vi tar det neste året her i vers 2, vi tar adgångt til god, at det tar som samfunnet, at jeg nå kan kjenne god. Ok? At jeg kan ha samfunnet ved han. Jeg prøver ikke at jeg være bengen for god og meira, så jeg kan ha fullkommet samfunnet ved han, og kjenne han. Daglig. Fri samfunnet. Til en liten søva om en liten drong som en dag ganger renner utenfor kvitthusene. Ok? Dronken heter John. Han var 4 år. Inni kvitthusene er en veldig viktig funder hver presidenten i USA, maktmiglaste med verden, samlas vid noen heimsleiere. Ok? Little John renner i mot portionen av gærnen utenfor kvitthusene. Og det får opp. Porschen får opp. Og little John renner inn i haven, renner i mot kvitthusene, og kommer til dittene av kvitthusene. Og sånn at 2 super velvandrer amerikanske hermenn, eller vaktermenn, eller hva sånn der en sånn her, og
tar sig ikke et år. Han fyrer motorene og hykker opp og dreier og fyrer inn. Han stopper han. Han kommer inn i forhøttene og renner tvers om forhøttene. Even mot gangene så fører han iver til oval office, her som presidenten og møtes i heimsleieren. Og sekretæren, og hun sier ikke, det ene som gjør, og vinker til han. Og han renner over. Renner inn i gangene som fra takkende kontoret. Han sier nækka. Renner. Kommer til kontoret, leter horen opp, kommer inn, renner i mot presidenten. Og presidenten vender seg mot John først, og så vender han seg mot leieren, heimsleieren som sitter her, og sier, sorry gentlemen, I have to say good morning to my son. Og han teker han opp og klemmer han og sier, good morning John, love you. Og så sender han ut at. Vi har ikke bare en president til feir som vi kan ha forhold til. Vi har fria ergångt til Gud alltid. Ta jeg og tørva til. Til skaparen av universum. Og vi kunne kalla han pappa. Eller feir. Og han alltid tog til oss. Og han frelser alltid viks til det. Vi har fri ved Gud. Vi har ergångt til han. Og så har vi en vogn. Ok? Vi har vogn om at vi enda skal være sammen med honom. Fanny Crosby, som skriver i flere tusen sanger, var blind. Og han spurte han for Fanny Crosby, du ikke kjedd av at du skal færre til å løpe blind? Og antallet kona som hun var, sier nei, jeg er faktisk glad for det. Og så er du glad for at du skal gjøre alt løpe blind? Og så jeg er så glad for det. Hvor er du så glad for det? Så sier skil du ikke? Det første anledet som nærkende fra Suttja, det hans her. Jeg har fri ved Gud. Jeg kan ha samfunnet vi er nå. Og jeg har vogn om at de en dag skal være fullkomlige sammen med honom. Og vi skal være anledd til anledd sammen med honom. Fri tåsar om det som Gud har gjort i forstående. Ok? Ergang tåsar om det som jeg kan njóta i nutøyene. Og vogn tåsar om det som jeg bor etter og i framtøyene. Nu tar vi kommet til førjer. Vi trutjer og Noah. Så ringte jeg til systemunna. Det så en av natt til systemunna i København. Så snakket jeg ved en dag 4 vi skulle komme. Og så varsker jeg en, jeg må fortelle deg noe. Sier systemunna sjukersyster. Hun sier, jeg har funnet en bakterie under huden og kommer. Som gjør til at det ser faktisk forferdelig ut. Da vi kom inn i blået, og vi har faktisk vanskelig på andre kjønne. Nå, heldigvis regerer en kjøtt på at hun er sjukersyster og funnet rett av medisine, og så videre. Derfor kom på plass at det. Jeg sier vi henne, hun sier, Rein, jeg så ikke en snet ut. Jeg sier, go free. Det er alltid gjørst. Og det var noe stort, så kom vi til Herbeint, og ja, hun var ikke så pen som hun synes hun vanligvis er. Og det var noe stort at Konstanse ble via siden. Hun sier, jeg synes ikke ånga mån. Jeg sier, Konstanse, hva skal det skje? Det skal se så stora mån. Jeg rønte på noe bøylet av synes hun som ser ut vanligvis, sånn pen kona. Og han sier, don't worry, I see no difference. Jeg minnes anledde, ikke just systemunne, men jeg er luttlere jente, ungere jente, som jeg møtte av Filippinen i 98.
I får vi en førskolelige, vi var 6 ungfolk, så får vi til Manila, vi en måned, at hjelpe gøtebøttene. Vi skandinavisk børnemission, jeg hadde det debattmissionen der. Og som parster av programmen og turen som vi skulle gjøre her nere i Manila, så får vi ut av Vitja imisk heim. Og en dag var vi bøyen ut av Vitja et heim for unge jenter som hadde vært utfyre seksuelle misnørsel. Og jeg minnes, jeg tar seg korskjenne vi omkring som var vid den turen, til rundt det som at konfirmere at jeg minnes alle detaljene rett. Og jeg skriver til omkring som var vid, jeg skriver, passet det ikke at heime er så, og passet det ikke at leieren er så, passet det ikke at den jenten er så. Jeg vet det lenge kjent, det er 58. Vi kommer svære etter regn, som du sier, det var 58, jeg minnes det ikke at det. Men jeg minnes navnet, jeg minnes steget, jeg minnes jenten, jeg minnes leieren, tror jeg det gjør så svært inntrykk på meg. Vi sitter ute i gærnen, i sin sentrum, og ring, vi 6 føringer, og så disse jentene her. Og Linn, som var leieren, hun sier, vi Rose, sentret Rose of Sharon. Hun sier vi Rose, kan du deile til en vittnesbord? Og hun var syntes med igjen. Men jeg sier, ja, det kan jeg godt. Og kanskje dreier i høttene synder og alle tynner så jeg ser, tog jeg at anledde ikke her, hesmene var disformeret. Og jeg har ikke eie hesmene. Så hun forsteller sine søve. Hun sier, jeg vokste opp av gøtene i Manila. Det heier mamma og en pappa. Men vi hadde jo ikke heim. Vi svov jo under petton, papperstjon. Eller A-papperstjon. Men utenfor det heier mamma og pappa. Men da jeg ble jeg synte større, så blir pappa min å gjøre sin av med. Og så var det til å leie livet sammen. Men det som gjorde det verre var at jeg ene for tog meg dyrve å fortelle mamma min det. Og så det skulle jeg kanskje gjort. Jeg fortalte mamma min om det, og jeg vant at mamma min for å være med, og for å kanskje være med mot pappa min. Så ble mamma min ill. Og hun tok okkur som la her, som var kvast, et jadpett til okkur, og hun slørte det etter meg. Og rakt meg i eia. Det tog i kjævna i eia her. Men så spurte Lynn Rose, Rose, hvordan hever du det? Og så jeg hadde gått til det. Hvordan følte vi pappa din og mamma dina? At du måtte kanskje flytte fra dem alt det som du skulle gjøre. Omframt at skulle være heimløs og leve gøtene. Og han sier, jeg elsker pappa, og jeg elsker mamma. Og Linn spurte henne, hvordan ber det til? Hun sier til at jeg har funnet akkurat som nek bedre. God har brøtt livet til meg. Og det kjenner jeg han. Det er ikke om hvordan jeg så ikke ut. Og hvor er det? Eller hver er bygve. Men jeg elsker av Jesus. Vi ørnåren, jeg har funnet en nødvendig identitet. Og hun sa ikke selv var meira så som var i speklen. Eller hvordan hun var i egen og jahinon. Men hun sa seg selv som hun er i himmelen. Og i egen og jahonon. Elskar av tid. Tid som er tryggvand inn her. Jeg bønner deg om at meditera av rombrav
Og det som Nya testamentet lærer oss om hver vi og i Kristus. Og hvordan verk vi ikke om vi var har eller ikke har, eller hvordan gammel vi eller ung vi men hver vi og i honom. Og i heiti eisne til, som kanskje kommende kveld, og slett ikke trust. Jeg bønner det om at dette vikskiftet kan være vikskiftet hver to kommer møte Kristus og få en nødjan identitet. Og så vil jeg atre heide av dere. Jeg eisne kommet å drikke kaffe i førjen. Men jeg her til de ikke virkelig å snakke med dere. Jeg her for dere. Ok? Her folk alle som vilja ta seg ved det, og vilja bya fyrt her, og her. Gjer hette til vikskiftet. Her Gud slipper fram at brøyda det. Enten gjør det nødjan identitet. Ødla hjelpa til at liva til nødjan identitet. Kanskje farst og ungen henne mulig natt. Og jeg vet, vi skal ikke fære for nekken ut her, men jeg vet, har ikke som jeg tykker, har vært kjent folk som korsen færen. Boom! Så jeg ser inn i avleggene. Vi tykker aldri. Som jeg tykker for ungen på den mulig natt. Lät Gud bruka detta vikskifte. Jag bröjta okko och bröjta till. Lång bia. För jag tackar för detta kvällte. Jag tackar för allt det som vi har hört i jocken. Negar som fantastiska sangen. Och jocken talent i som fantastiska unga människor. Og jokkene disse dramaene og disse videoene. Takk for at du er en kreativ god som brukar disse tingene at råpa okkom, at kalla okkom, at brøyta okkom. Jeg ber du om at du dette vikskiftet på en eller annen måte stemplar avleikene og eier okkar. Så vi hugsa om det som kommer, det som bøyer oss i framtiden og at han dagen, og hugsa minne om det som får fram disse favi årene som vi lever under solen. Jeg ber deg om at du hjelper oss å finne vår identitet og i tær og ikke i oss selv og i hånden og ikke i hinnom. Jeg ber deg om virkelig at du skal røre akkurat hjørster, hese dener, og jeg ber deg virkelig om at det skal være ønsker i akkurat livet, i akkurat hjørste, som gjør til at du ikke slipper fra meg. Amen.